Jeg jobber som seniorrådgiver på Likestillingssenteret KUNN og har kontor på Steinkjer. I tillegg så har Likestillingssenteret et hovedkontor i Steigen i Nordland, hvor min kollega Kiril da sitter. Det er jo fire webinar i denne webinarrekka. Alle blir tatt opp, og Kiril la nettopp ut link til det første webinaret i chatten, så hvis dere ikke har fått opptaket fra første webinaret tilsendt, så finner dere det der, og så kan dere se det etterpå hvis dere ikke har sett den. I dag så er vi på webinar 2, hvor vi skal diskutere, her står det kjønnsnormer, hvis vi har også kjønnsroller. Hvis vi blander litt der, men ja, kjønn er altså topikken for i dag. Og så neste uke blir det radikalisering, og om 14 dager så er det forebygging som er på plakaten. Og hvorfor tenkte vi at det å ha med en bolk om kjønnsroller og normer for kjønn var viktig når vi snakker om incel og incel-området-tematikken? Og det var nettopp for at vi hadde lyst til å sette det i system, altså hvorfor får vi sånne subkulturer som incel? Vi ville gi forståelsesramme og noen verktøy og tankemåter som kan brukes videre i det forebyggende arbeidet. Det er også veldig relevant for temaet, da incel jo er en gruppe som føler seg diskriminert på grunn av sitt kjønn, og incel er også veldig opptatt av kjønnsroller, og de lener seg i stor grad om mer tradisjonelle kjønnsrolletanker og tanker om kvinner som er litt tradisjonelle. Og så er det jo et poeng som jeg er veldig forkjemper for, og som jeg pleier å bruke når jeg snakker med barnehagelærere og lærere, for eksempel, at det der med at jo tidligere oppveksten man jobber med kjønnsroller, og det å liksom, se kritisk på hvordan vi oppfører oss mot barn med tanke på hvilke forventninger vi har til ungene som er knyttet til kjønn, jo flinkere vi blir til å jobbe og være bevisst på det, jo mer åpent gjør vi det for ungene å få lov til å være seg selv og ikke være så, ja, ikke bli så eller sånn, ja, satt i bås av oss voksne fordi at de har et kjønn. I dag da, så skal vi innom følgende. Vi skal ta en kort oppsummering fra forrige webinar, sånn at vi husker på hva innstille, og vi er på topic. Og for dere som er ny, får en kjapp innføring. Så skal vi snakke om kjønnsroller. Og så i dag så blir jo fokuset da, mer på mannen, ettersom at incel jo er unge menn. Så da blir det litt om den her sårbare maskuliniteten, og med en overgang til det som kalles for den liksom hurtful, toxic, eller giftig slash skadelig maskulinitet. Den har mange ord og mange definisjoner, men den omhandler ganske mye av det samme. Og så skal vi snakke litt om det som blir kalt manosfæren og gutterommet. Så for å ta en kort oppsummering fra sist gang, hva er incel? Incel er involuntary celibate, altså ufrivillig celibat. Men det er ikke sånn at alle som lever ufrivillig celibat, altså personer som ikke opplever den intimiteten og nærheten til det kjønnet de tenner på, så er det ikke sånn at alle de som ikke opplever det, er incel. Så det krever i tillegg noe mer. Det krever at man på en måte har gått ned i denne subkulturen, som vi kaller det, som jo er et eget univers med egne begreper og teorier, narrativer og ideologier knyttet både til hvorfor de er i den situasjonen at de ikke får noe intimitet og sex, og også til liksom verdensforståelsen som sådan. Det her var vi innom forrige gang også, og vi kommer til å følge de her fire trinnene for indoktrinering, eller betingelser for incel-indoktrinering, som Fredrik nevnte siste gang. Men det man ser er jo at det er menn i slutten av 10-årene, eller begynnelsen av 20-årene, som opplever at de ikke passer inn, og som aktivt begynner å søke et vennskap på nettet med andre i samme situasjon for å bøte på sin ensomhet. Og så åpner det seg da på en måte en verden når man rykker inn i den retningen, og en incel-ideologi som tilbyr på en måte en giftig kultur, men som også jo tilbyr en forklaring på hvorfor de har det sånn, som tar bort skyld og skam fra seg selv og legger det over på at det er samfunnet, de andre, som gjør
at du på en måte allerede har tapt før du har begynt. Og som jo blir en sånn forklaring som kanskje er en lettelse for mange også, som oppsøker dem i forumene, og så derfor så bidrar det til å fylle da, et hull i de her unge mennene sitt liv. Og så ser man på et punkt da, at den her ensomheten kan gå over til aggresjon, og med et særlig fokus på kvinnehat. Altså kvinnehatet er ganske sentralt i incel-kulturen, og det kommer vi til å touche litt mer borte i dag. Altså den går igjen. Og så ser vi da at den her digitale sfæren, den muliggjør en radikaliseringsprosess som foregår liksom på tvers av landegrenser, på tvers av nasjonaliteter, språk. Altså, de finner hverandre da, og den forsterker holdninger og ideologier. Og incels som går inn på de her forumene, de vil møte en kontinuerlig strøm av tekst og bilder, der man ser at det er en heltedyrkelse av massemordere, et kvinnehat, er veldig sånn, når jeg har vært inn og lest på de her siden, det er veldig grove ting som settes fram, som idealiseres, altså liksom dyrkes da, som kan pek frem mot mulige voldshandlinger da, og da er man på en måte det er de fire stegene av den her radikaliserings, eller de her betingelsene for radikalisering. Og vi kommer til å snakke enda mer om den her radikaliseringsprosessen på neste webinar. Som Fredrik var inne på sist gang, så er det jo incel-kulturen, den består av en del sånne ideologier og memes på en måte, som de oppfatter verden utifra. Og det her er en av hovedtankene da, som jo på en måte viser hvordan de tenker at det her er det er biologisk betinget at verden ser sånn ut. Det vil si at fordi at alt er biologisk betinget, så har jeg allerede tapt fordi at det er et genetisk lotteri, og fordi at jeg ser sånn ut, så er det her liksom, det er et prosjekt jeg bare kan gi opp meg en gang, for at jeg kommer ikke å komme noen vei. Så de setter opp incel, og så sammenligner de opp mot det de kaller for Chad, som er han alfahannen, som har liksom alt av muskler, og du ser håret veldig stylet. Den der kjeven er veldig opptatt av, sant? Den der haka, kjeven, rette nesen, veldig til bulge mellom beina der, og det er veldig sånn at måten han går på, liksom den der holdningen med at jeg trenger ikke være redd for noe, for det er allerede på en måte brutalisert alle rundt meg, så de vet at de skal respektere meg. Det står, jeg synes, veldig, apropos det her er kvinne, liksom, kvinnesynet, så står det, en av dem som jeg vil at dere skal legge merke til, så står det liksom, at Chad sine hender alltid er klar til å grab a nearby fertile pussy. Og det også sier noe om hvordan man omtaler kvinner i denne kulturen. Mens incel jo er liksom the virgin walk, sant? Den som ikke som ikke viser, som er veldig snart etter det, ryggen, luta ryggen, litt liksom ukomfortabel, og liksom usynlig, the walk of, liksom tapergangen, som de selv kaller det. Og så har de også da satt opp et narrativ om kvinner i denne kulturen, hvor de definerer liksom Becky og Stacy, hvor Stacy er på en måte paradoksalt, så kan Stacy både være liksom toppkvinnen, den kvinnen alle incel har lyst til å næle, fordi det er det ordtaket de, det ordet de bruker, sant? Men hun, som dere jo ser her, hun har bare sex med Chad. Det er hennes, på en måte, og er veldig populær hos Chads også. Chads er på hennes telefon og ringer masse. Men samtidig så ser vi at Stacy i denne subkulturen på nettet kan også bli tatt for å være sløttig, fordi at, nettopp fordi at hun har sex med Chads. Så de både elsker Stacy og hater Stacy for akkurat samme grunn, som jo er litt paradoksalt. Og så har vi Becky, som er på en måte the girl next door, kind of. Som har lyst, altså det er ingen som har lyst til å pule incel i det her narrativet. Alle vil ha sex med Chad. Så også Becky vil ha Chad.
Og, men hun er litt mer som den vanlige jenta som ikke alltid har sjans, men hun kommer til å prøve. Og har ikke lyst til å ha sex med incel. I det her incel-universet så er det jo de her narrativene som jo også fint kan beskrives som konspirasjonsteorier, sant? Et verdensbilde. Og de snakker om det der med å ta the red pill and the black pill. Og når du tar den her og svelger den røde pillen da, det er liksom en metafor for at du brått, du våkner opp, og så forstår du hvor urettferdig og feminisert dette samfunnet er. Og den her insekten, den innsikten, den påstår om at den er smertefull, men det er likevel sannere og bedre enn å leve i uvitenhet, og med det som de i manosfæren kaller for vrangforestillinger. Sant? For at i manosfæren så mener man ikke at, kvinner er liksom ulikestilt, at kvinner trenger å få mer likestilling. Der mener man at likestillingen allerede har gått for langt, samfunnet er feminisert, og at gutter taper på det, og at incel jo særlig mener at de taper veldig mye på det. Og hvor black pill på en måte, det er på en måte enda takk lenger ned i det her, i den her subkulturen, hvor man også begynner å se på hva løsninger da, hva skal man gjøre med det. Så det er greit å vite at de her liksom Chad, incel, Stacy, Becky, red pill og black pill, det er sånne begreper som de bruker, som incel bruker i sin kultur for å beskrive verdensorden på en eller annen måte. Det er deres narrativer og teorier om hvordan verden faktisk ser ut. Og for dem så blir det her en sannhet, og den sannheten er på en måte også den sannheten de lever utifra, og diskuterer ting utifra, og agerer utifra. Og det er en fin forståelsesramme å ha med seg når man skal gå inn i det her feltet. Tenker jeg også når man skal jobbe forebyggende på feltet. Vi, apropos narrativer, bare for å ta med det, Høyland skrev en masteroppgave i 2019 om incels. Og da var han inn og analysert 2000 samtaletråder på incel-kanaler på nettet. Og det han sier, sant, det er litt oppsummering av det vi allerede har sagt. Det er på en måte at sex, det er med å definere en manns verdi. At utseende er alt, personlighet er ingenting, sant, det er biologisk betinget. Du kan være så snill du vil, men hvis du ikke har utseende, så er det ikke noe håp. Samtidig ser man at kvinner er underordnet. Det synes jeg er veldig interessant. Også nederst på punktet at feminisme undertrykker menn. Så det er en sånn, men jeg tror at kvinner er mer underordnet, som i viktighet på en måte. De er et sexobjekt, og noe man skal ha tilgang på. Og så blir de veldig sint på kvinner som de mener fravrøver dem. Deres rett til å ha sex, da. Og ensomhet, det går igjen. Det er noe de selv beskriver, og det går igjen liksom, i samtalen deres. Og som jeg også nevnte siste gang, nå skal vi ikke se denne videoen på nytt igjen, men Elliot Rodger er jo en sånn, en person som blir dyrket i dette miljøet som en helt. Han var jo en 22 år gammel amerikansk student som i mai 2014 skjøyt og drept 6 personer før han tok livet av seg selv. Og han etterlot seg en YouTube-video og et skriftlig manifest. Og i Rogers manifest, My Twisted World, The Story of Elliot Rodger, beskrev han blant annet følelsen av å ha blitt avvist av kvinner, samt denne misunnelsen han føler overfor seksuelt aktive menn. Så det er, det er både et hat mot kvinner, sånn som vi snakket om i sted, mot Stacy, og en misunnelse, og også kanskje både det de prøver å leve opp til Chadsen, men også hater Chadsen. For fleste incel beskriver jo en fase hvor de prøver å rette på utseendet sitt, på en måte prøver å gjøre seg mer attraktiv, de prøver å trene mer, de prøver å skifte klesstil, ordne håret, sant? Og så kommer man til et punkt hvor man ikke lykkes allikevel, og så gir man på en måte opp det prosjektet, og så rykker man egentlig mer inn i incel-prosjektet. Det er en veldig, veldig vanlig beskrivelse hos incel som er intervjuet, eller ja, i forskningssammenheng.
Tomorrow is the day of retribution. Da, den gikk videre. Aha. Så, men da har vi tatt en kjapp oppdatering. Så da går vi videre til dagens tema, som jo kjønn og kjønnsroller og maskulinitet. Så, for å starte helt på starten her, hva består egentlig kjønn av? For når vi tenker kjønn, så har vi alle noen tanker om hva kjønn Så der tenkte jeg bare skulle prøve å dele det opp for dere i biter. Fordi altså, kjønn har ulike bestanddeler. For det første så har vi alle et juridisk kjønn, og det det kjønnet vi blir tildelt ved fødsel, og det det kjønnet som står i papiret vårt, så det det siste som personnummeret, sant, som enten part- eller oddetall, og det definerer hvilket kjønn vi har. Og i Norge har vi stadig to juridiske kjønn, så vidt jeg husker, og så det noen land som opererer med tre juridiske kjønn. Og så i tillegg så har vi en biologisk del, sant? Vi har noen, kroppene våre har noen kromosomer, noen hormoner og noen kjønnsorganer. Og så pleier vi tradisjonelt å si at det noen kromosomer, hormoner og kjønnsorganer som tilhører det vi sier for mann, og så noe for damer. Men så vet jo vi jo at det er veldig mye forskjell her i både en og andre, og kanskje spesielt hormonnivåer for eksempel, som man ser at varierer en del. Men vi har liksom noen sånne bestanddeler. Og så har vi noen kropper som ikke passer inn i verken eller. Så har vi noe som vi kaller for kjønnsidentitet, og det jo det kjønnet vi selv identifiserer oss som. Så ikke det andre på en måte leser oss som, men det vi selv identifiserer oss som. Og så har vi det som kalles for kjønnsuttrykk, og det måten vi uttrykker kjønnet vårt på. Og det er ikke det samme som kjønnsidentitet, men det blir jo på en måte ofte resultatet av da, hvordan vi føler oss inni oss, hvordan vi uttrykker oss utad. Men så har vi veldig mange forskjellige måter å uttrykke kjønnet vårt på, eller være leken med på, eller ja. Men det ofte det andre folk da på en måte ser på, og ser om du passerer som det ene eller det andre, eller hva kjønnsuttrykket avgjør en del av inntrykket til andre folk. Og så har vi det som vi kommer til å snakke mest om i dag, som jo heter sosialt kjønn, som består av alle tankene, normene, forventningene om det å være en mann og om det å være en kvinne, som jo ofte sosialt eller kulturelt betinget og skapt av samfunnet. Vi har jo et paradigme i den vestlige verden, og for så vidt mye eller så, som vi kaller for tokjønnsmodellen. Det vil si at vi på en måte har en forståelse av kjønn som to kategorier, som jo på en måte står litt i motsetning til hverandre, og som inngår i et hierarki. Det litt viktig å huske på. Og vi har liksom mann og kvinne, hvor mannen jo historisk sett og fortsatt i hierarkiet er litt over kvinnen, sant? Og forskjellen mellom mine kvinner og menn ses liksom i denne modellen på som biologisk og er knyttet til reproduksjon. Derfor blir på en måte heteroseksualitet sentral i denne måten å forstå kjønn på. Og vi har også heteronormen, hvor vi antar at liksom, de fleste er heterofil, og det er normen, og alle som ikke er heterofil på en måte skiller seg fra normen. Det måten vi har forstått samfunnet på, og så har man jo noen brytninger nå. For eksempel det her som står her, at en alternativ måte å forstå kjønn på vil være kjønnsmangfold, som jo anerkjenner at vi har et mangfold av kroppslige og kjønnslige identiteter utover de her to kjønnene. Og det er mange som sier at vi snakker mye mer om kjønnsmangfold nå enn det vi gjorde før, og det flere og flere som definerer seg som ikke-binær, det vil si at de definerer seg hverken som mann eller kvinne, men som en eller annen ting plass imellom, eller at de identifiserer seg som utenfor skalaen mann og kvinne.
Så der kan man se at det har skjedd en, det holder på å skje på en måte en forandring i samfunnet, hvor man snakker mer om kjønnsidentitet som ikke er direkte knyttet til mann og kvinne. Og det er interessant, fordi at det kan jo være starten på et paradigmeskifte, sant? Hvor man ikke lenger forstår det utifra denne tokjønnsmodellen. Men tokjønnsmodellen har vært veldig seiglivet, den har vært der veldig lenge, sant? Sånn at det er stadig noe som man oppfatter verden utifra. Og... Hei. Hei. Er du den der på grupper, eller? Nei, takk. Og så ser vi for eksempel, hvis vi tar det her hierarkiske systemet da, et eksempel der vil jo på en måte være det her med guttejente og jentegutt, hvor det å være guttejente kanskje oftest forbindes med mer status enn det å være jentegutt. Da kan jeg se for dere eksempler med hvor mange handballspillere, altså kvinnelige handballspillere, som har sagt at det å være guttejente, jeg var så guttejente da jeg vokste opp, og det har vært sånn en, på en, måte en kraft i min handballkarriere, eller det har gitt meg liksom så mye i min handballkarriere. Det har jeg hørt ganske ofte. Jeg har spilt handball og er veldig interessert i handball, og det er noe som går igjen der, sant? Men omvendt, det er veldig sjeldent at jeg har hørt for eksempel en skigåer eller en fotballspiller som sier «Åh, altså jeg var så jentegutt da jeg var liten, og det har styrket meg sånn i min fotballkarriere». Så det kan man se at liksom, det er noen det der man liksom rykker litt opp på hierarkiet som kvinne mot det mannlige, det har litt status, men for mann ofte det å rykke mot det feminine, det har mindre status. På grunn av at vi stadig har vi anser stadig å være i et hierarki. Og det er derfor vi jobber for likestilling, altså. Så har vi kjønnsroller, og det er på en måte alt det som ligger inne i de to kjønnsmodellene. Kjønnsrollen er jo en samling av de normene og forventningene som er knyttet til det å være mann eller kvinne, gutt eller jente. Og kjønnsrollene er på en måte med å bestemme, gjerne ubevisst, sant? Både våre tankemønstre, følelser og atferd. Og de forskjell i kjønnsrollene, de opprettholdes og reproduseres liksom fra generasjon til generasjon gjennom sosiale normer og forventninger. Men det kan også være andre mekanismer som kan være med og gjøre at de her kjønnsrollene begynner med seiglivet. For eksempel det her med lønnsforhold, som bidrar til å opprettholde kjønnsrollene. Sant? Kvinner tjener litt dårligere, de gjør litt mer hjem. De jobber litt mer deltid, gjør litt mer hjem. Eller det kan være altså det at vi har blitt rikere og har mer penger. Vi kjøper mer rettet markedsføring mot at man skal kjøpe dobbelt nå, sant? For kanskje man arver mer klær, nå skal man liksom kjøpe både til gutter og til jenter, det skal være rosa dress til jenter, og så når gutten kommer, så skal man ikke arve en rosa dress, da må man kjøpe en ny en som er blå. Altså at dere forbrukersamfunnet kan også være en sånn type mekanisme, da. Jeg tok med en illustrasjon her fra Jespersen ABC og lesebok fra 1951, hvor billedteksten lyder «Vi koser oss i dag». Mor syr, far leser avis, Åse leker med dokka si, og Ole har en bil. Og det er jo klart at hvis vi sammenligner kjønnsrollene i dag med 50-tallsillustrasjonen her, så er jo kjønnsrollene i dag mer, de har jo vært i bevegelse siden 1950-tallet. Og kvinner og menn kan låne mer fra hverandre. Sant? Kvinner kan låne fra det maskuline mer i dag enn vi kunne på 50-tallet, og menn kan låne mer fra det feminine i dag enn det man kunne på 50-tallet. Samtidig så er det stadig litt sånn at summen må være mest maskulin for menn, og det må være mest feminin for kvinner. Kvinner kan låne mer, fordi det igjen det her med låner, at vi låner litt fra det maskuline, vil være rykk lenger opp i hierarkiet. Mens at vi ser også at den moderne mannen i dag, han må låne, men han kan ikke låne så mye. Men det her mer tradisjonelle mannsbildet, det er ikke lenger like akseptabelt det heller. Altså vi krever på en måte en mer moderne mann i dag, og den moderne mannen må gjerne være en aktiv pappa, han må gjerne være mer i kontakt med sine følelser. Han kan ikke ha samme mannssjåvinistiske humoren
som tidligere. Det er ikke like mye sabrura-vitser. Og jeg må kanskje også kanskje tåle en spøk om seksualiteten sin uten å bli på en måte fornærmet eller hissig. Og vi snakker jo gjerne mye om i dag i likestillingen om hva kvinner har å tape på hierarkiet. Og det er jo ingen tvil om at kvinner har tapt på å ikke være ulike stilt. Og vi vet jo at kvinner taper når det kommer både til makt og status og lønn. Men det snakkes altså mindre om hva menn taper. Men de taper også på denne ordningen. Og det har ikke gavnet menn heller på alt den måten vi ser på kjønn i dag. Altså, vi snakker jo litt mindre om kjønnsroller i dag, opplever jeg, og kanskje mer normer for kjønn. Vi snakker om at det er friere i dag å gjøre hva man har lyst til. Vi velger friere hva vi ønsker å jobbe med. For eksempel da, at i dag så er det kanskje det mest truende for kvinner, det er å være husmor. Og si, men jeg vil være husmor, jeg skal være hjemme, jeg skal ikke jobbe, jeg skal bake boller. For da låner man ikke noen ting fra mannen. Og det er heller ikke akseptert på samme måte med at mannen må være moderne, så må sant, kvinnen også være mer moderne. Samtidig så ser vi at et område hvor det har blitt strammere for begge kjønn er jo utseende av press, og presset til å være en suksess, altså det her med generasjon, prestasjon, er jo et område hvor man føler at ja, det har spisset seg til. Men som sagt, man snakker altså ganske mye om de her, hva det er menn kan tape, hva det er menn taper på at vi har de her kjønnsrollene, som jo, og man snakker kanskje ofte om at kjønnsrollene for menn er smalere enn de er for damer. Altså som vi snakker om, vi damer vi kan låne mer fra menn, fordi at det gir mer status og makt, mens menn, der er det mer sårbart hva de kan låne, før at det blir på en måte sanksjonert med kommentarer, eller litt sånn latter, eller sånn at du vet at du på en måte er inn på noe som har med kjønn å gjøre, og som kanskje bryter noen normer for kjønn, når at resultatet er at det humres litt, eller det liksom når det heves sånn øyebryn, eller rynker på nesa, eller at noen er sånn, nå var du søt. Altså det er noen sånne, da vet jeg at du er inne på noe som har med kjønn å gjøre, altså at du er inne og så bryter noen sånne forventninger til hvordan du skal oppføre deg som mann da, for eksempel. Og jeg diskuterte, vi hadde en diskusjon på kontoret, at det går på sånne veldig mikroskopiske ting, sant? Og jeg tenkte jeg skulle vise dere et eksempel her fra nettet, som jo ikke er på incel, men sånn vanlig chatteforum, hvor menn har diskutert den nye iPhone. Og her ser dere da at det undres veldig. Vil det være homo å kjøpe den nye iPhone 6S Plus i rosa? Det vil kanskje høres gøy ut, men jeg har veldig lyst på den nye Rosé Gold iPhone som kommer nå, altså. Og så var det litt sånn spørrende, sant? Er det her innenfor? Er det ikke innenfor? Så man liksom må inn og sjekke etter. Som at det å kjøpe en telefon som er rosé gull vil kunne skape, altså det vil på en eller annen måte true maskuliteten til den personen, eller liksom gjøre at det blir vanskeligere for den personen. Så de må inn og sjekke. Det som jeg skjønner på en måte at nei, det her bryter noe. En forventning til meg. Og så kommer det jo en inn her og kommenterer tilbake da. Ja, ikke bare her, men i real life too på en måte. Den her rosa iPhone, den er for gay dudes and women only. Altså, sant? Sanksjonering med en gang. Og det er det man ser, sant? Mennesker som lever veldig sånn innenfor normen, de opplever jo sjelden hvordan det er å bryte normen for kjønn. Men så, med en gang du liksom kommer utenfor den her boksen da, for hva som anses som akseptert, så ser man at da kommer sanksjoneringen. Da får man den der kommentaren på at nei, nei, come on. Eller man får den der latteren, eller en reaksjon da, som ikke oppleves som godt. Det her er et annet eksempel. Vi har nettopp hatt Bond-premiere på den nye Bond-filmen.
Og på premiären så stiller Daniel Craig med en sån rosa velur dressjakke. Och det blev kjempediskusjon på internet, alltså på nettavisene och runt omkring i olika forum och det här är tatt från en ganska stor brittisk avis. Sant? Och överskriften är The world wasn't ready for Daniel Craig's pink suit at the Bond premiere. Alltså världen var inte klar. Och så säger man ju texten sen trodde du att en man som har på sig rosa inte längre var grund för diskussion med eller commotion? Tänk igen. Sant? Sia premiären så har diskussionen om hans nya jacka liksom varit så stor. Och det är väldigt viktigt för att den fällen på bägge sidan. Den diskussionen på nätet, någon är bara sånare this is super great, best jacket ever. Och någon är bara helt sånare, åh gud för en miss och vad den gör och det här är inte bra och sen alltså är sån en bara för att och kanske speciellt för att det är Daniel Craig som ju är ett maskulint ursymbol i den här Bond alltså den här Bond karaktären har ju alltid varit en väldigt maskulin karaktär. Så skapar det ännu mer commotion på något sätt ännu mer diskussion. Men jag syns ju det är intressant att den där rosa jacka kunskap så med diskussion. Men det säger något om att det är ganska små marginer på det här manliga fältet och det är därför man kallar det liksom sårbar maskulinitet för att det är väldigt små nyanser för vad det är som är på något sätt innanför och utanför och det går på allt på något sätt det går på dricka till exempel öl väldigt bra whisky väldigt kul portvin nej kanske inte rosa drink med paraply nej inte det sant alltså och på vi diskuterade kaffe i hemmen igår och jag spurt min tillfälligtvis min man som ju också är en utpräglad feminist som bara säger ja alltså kaffe kaffe latte det liksom är det innanför han bara nej kaffe latte nej hvis du ska vara man så måste du beställa cappuccino. Kaffe latte börjar kanske bli okej, men du må inte beställa en pumpkin spice latte med kräm. Det då hade den varit rädd för att få reaktioner från den som står bakom kassan ska ta emot. Det hade den känt på att nej, det hade blivit klent. Så det är väldigt såna små marginer för vad som innanför inte här som kan vara liksom viktig att ta med sig att den maskuliniteten uppfattas som sårbar. Apropå sanktioner så tänkte jag skulle ta med homohore begreppet. Alltså det är ju de mest brukte skällsorden på norska ungdomsskolan sent. De mest brukte skällsorden är homohore. Och det är ju en sån effektiv sanktionering mot män, alltså homo är en sån effektiv sanktionering mot män som bryter normer för maskulinitet. Så att man tar ut män som bryter normer för sexualitet egentligen. För som regel så är det en mynte på män som kommer man inte pröva att kommentera sexualiteten med sig själva, men i hela tatt man pröva att kommentera på att de gör något som uppfattas som femi. Och så ser man homo. Så det är maskulinitetsnormen man sanktionerar på som regel när man brukar homouttrycket. Horuttrycket, det är ju det brukas ju som regel på kvinnor eller jenta och där sanktionerar man ju kvinnor igen inte kvinnor som brukt normen för sexualitet om man är heterofil, bifil eller lesbisk men kvinnor som bryt föreställningar om att kvinnor ska vara mer passiv, ha mindre sex än män, alltså mindre sexuellt aktiv där på matte. Och ofta så brukes ju hore stämplet på jenta, inte bara på jenta som är sexuellt aktiv, men som man men klär sig fel eller är för fram på eller snackar gråvar eller sånt, alla såna här ting som ju igen går in på normen, på könsnormen för kvinnor som bryter normer för femininitet. Så att homohorebegreppet eller homohoreskällsordan är sinnsykt effektivt sanktionera sanktioner
på kjønnsnormene. Og vi ser at det går igjen I incel-miljøet, sant? At man bruker det her horebegrepet, så bruker man heftig mot alle kvinner som ikke vil ha sex med dem, men som heller vil ha sex med chads. Og homobegrepet, det bruker man også altså, en del da. Så at man ser at det liksom skjellsord som går igjen. Så, nå har vi snakket litt om hvordan det ser ut på, med kjønnsrollene, og både normer for kjønn, og hvordan det sanksjoneres på personer som bryter normer for kjønn. Så tenkte vi skulle se liksom litt sånn her, ok, vi har et system I denne verden som gjør at vi stadig ikke likestilt kvinner og menn, og en maskulinitet som har fører noen ting med seg, så jeg tenkte jeg skulle vise litt hva statistikken sier. Og de her tallene, de hentet fra Statistisk sentralbyrå, og det Barne- og ungdoms- og familiedirektoratet som har laget sånne fine illustrasjoner. Men altså, vi har stadig et samfunn ja, hvor kvinner bruker 50 minutter mer på husarbeid enn menn hver dag. Tenk litt på den. 50 minutter mer på husarbeid bruker kvinner enn menn hver dag. Det en veldig god episode på Netflix. Det ganske mye, 50 minutter. Samtidig så viser jo statistikken at menn, altså kvinners levevaner generelt sunnere enn menns, og at kvinner har hatt en større positiv utvikling I levevaner altså mot sunnhet på en måte, de siste 10 årene, mens unge menn, de drikker mer, de snuser mer, og de ruser seg mer. Og de overrepresentert ved rusproblemer og dødsfall som følge av risikofylt adferd I rus. Hvis dere har sett den nye rus-serien til Leo Aitchik, så tar han også opp denne problematikken. Denne serien for så vidt veldig fin å se når man jobber med ungdom. Så ser vi at dobbelt så mange menn enn kvinner dør av narkotikabruket, apropos rusproblemer. Man ser at 6 av 10 utsatte anmeldte voldslovbrudd menn. Sant? Så menn også utsatt for vold. I andre områder enn kvinner, for eksempel kvinner mer utsatt for partnervold, menn mer utsatt for blindvold og vold som typ vold på gata eller utenfor utestedet, eller sånn, I sånn andre type sammenhenger. Men 80% av all vold som utføres I Norge, mot både menn og kvinner, de utføres av menn. Så ser vi at 87% av voldtektsutsatte I anmeldte saker kvinner. Der vet man at man har noen sorte hull. For det første det veldig mange kvinner som ikke anmelder sakene sine. Det en ting, men man vet at det enda flere menn som ikke tør seg anmelde. Og det nettopp fordi at det tabu for, større tabu for menn da, å anmelde en voldtektssak. Og så ser vi at I 99% av sakene som blir anmeldt, så det menn som voldtektsutøveren, altså den som tiltalt. Men igjen, så ville kanskje tallet vært litt mer, altså litt mer, vært litt flere kvinner, hvis det ikke hadde vært for at det enda mer tabu å anmelde at man blir voldtatt av en kvinne. Og det har også noen ting med maskulinitetsnormer å gjøre. Altså, og så ser vi at 86% av offre for partnerdrap kvinner. Så det jo noen statistikker her som jeg tenker at det ikke fører noe godt med seg, det her systemet som rigget. Og at man jo snakker ganske mye om det her med at menn ikke får lov til å vise sårbarhet, eller et følelse som det å være sårbar, trist og leie seg mindre tilgjengelig for menn, mens at følelser som sinne for eksempel, det mer aggresjon, å være tøff og sterk, mer tilgjengelig for menn. Så tenker jeg at når man ser at det sånne ting som, altså noen ting vi ser I det samfunnet vi har, det de kjønnsrollemønstrene, så vises det også I denne statistikken, tenker jeg. Vi har tatt med ensomhet, for det tenkte vi å være veldig relevant for incel
temaet. Det här är då HUNT-undersökelsen, HUNT 4, som tar unga män. Och det som jag syns är viktigt att notera sig här är att vi ser att det är ju unga män som är mest ensam. Unga och äldre. Men det är ju de här ungdomarna här, sant? Att nästan 40% av ungdomar under alltså unga män under 30 år upplyser att de har känt sig ensam sista 2 veckan. Det är ganska viktigt att ha med sig. Och så ser man alltså statistiken för kvinnor. Den är ännu mer ensam. Vi blir ännu mer ensam när vi blir gamla, det är kanske inte så rart. Men att vi är ännu mer ensam när vi är unga också. Så generellt det med ungdom och ensamhet, det visas också på statistiken. Och man snackar ju om att ungdom nu har andra måter att vara social på, man är mer social digitalt. Ungdatan visar ju också att ungdomar mötes fysiskt mindre än för, hänger lag mindre fysiskt än för. Så det är också något vi kan ta med sig. Ett annat samhällsstreck vi ser i den moderna tiden är att det är färre män som stifter familje. Bland kvinnor för exempel så var omkring 11% av 45-åringarna barnlös i år 2000. I 2019 så var det 14%, så en liten ökning, men inte kjempehøy. Mens andelen män utan barn ökt från 17 till närmare 25% i löpet av de här samma åren. Så det vill säga att vi ser ju också att någon fädre blir alltså någon blir fädre senare, men när man är 50 år så ser vi att fortsatt så det är mer än kvar femte man i Norge som inte har barn. Det är väldigt högt. Det är 20% av män som inte stifter familje. Och det är också viktigt att ha med sig i den förbindelse att man ser att statistiskt sett så har män som stifter familje, de har bättre hälsa, mindre rusproblematik, upplever mindre ensamhet och så vidare. Så det är några sådana faktorer som är förbundna, alltså män är mer avhängiga av den här det att stifta familj och få barn med tanke på andra hälsa, alltså med tanke på hälsan sin än det kvinna. Så nu har vi snackat lite om att mor och far har på matte haft en utveckling från 50-talet fram till nu. Men hur står det till med Åse och Ola då? För här så var det ju Åse som lekte med dockan sin och Ola har en bil. Vet jag hur står det till idag med barna? Jag gick in på ringo.no idag och så först gick jag in på docka. Tog jag första bilden från och det är så rosa hela den där sektionen med docka och Barbie och är otroligt kända. Så första bilden jag fann där var en jente med docka. Och så gick jag in på köretøy på ringo.no och första bilden som kom upp då var den här Metal Machines. Var det sånt tufft sant och så en gutt som heller väldigt förnöjd på i to. Så det vi ser är ju att jag måste visa nästa då. För frågan är ju sant, syns vi då att vi ger gutta och jenta mer rum till att utveckla sig fritt än det vi i vuxengenerationen har haft. Det här är reklamen från Kapal för tror jag förra fjor. Då var det karnevalstid och så står det astronaut, prinsessa eller enhörning. Fantasin sätter ingen gränser för vem du kan vara. Men jag vill tro att stylisten, fotografen, inköpsteamet, alla de vuxna på sättet omkring den här fotoshooten, den satte några begränsningar för vem jentan kunde vara och vem guttan kunde vara. Kanske att alla jentan har eller får en för rosa eller tutu-skjort eller lite sån prinsessestämning, girl power på toppen är också kul, men du har stadig ballerinaskjort på matte. Du kan låna lite, men alltså totalt med vara feminin. Men guttan på bilden här, de är ju väldigt maskulina igen, ganska många. Det enda som är intressant här är den här engörningen mitt på som kan vara som till synlighet kan vara både en jente och en gutt.
Men ellers så føles det ut som at det var ganske mye grenser for hvem de kunne være til karneval det her året da. Og vi, altså, det jo ingen tvil om at vi stadig lever i en kultur som forteller mange historier om hva kjønn og hva man skal være for å passe inn i den kjønnskategorien man blir tilvelt for fødsel. Og de her historiene om kjønn, de fører jo igjen til at vi har noen klare forestillinger, altså vi voksne har noen klare forestillinger og forventninger om kjønn, som igjen er med å forme oss, og hvordan vi møter barn og unge, sant? Og det ser vi jo, for dette er et veldig fint eksempel. Jeg kan lese den høyt da. I det første bildet så ser vi, hei lille Ella! Å, så søt kjolen! Så søt er kjolen din! Nei, men å, så fint smil! Ble du genert nå? Så, mamma passer på deg! Å, Arthur, tøffe gutten! Wee, Arthur er et fly! Haha, se den store heisekrana! Nei, men hvor ble det av Arthur? Henger han opp ned? Altså, vi har alltid gitt dem kjønnsneutrale leker, men likevel vil Ella bare ha dokker og Arthur vil leke krig. Det er vel rett og slett naturens gang. Så jeg tenker at vår generasjon har blitt, vi har blitt mer bevisst på, og vi snakker ganske mye om det rosa og blå regimet, at man kanskje synes at det ikke er helt heldig, og man snakker en del om hvordan leker man gir til unger, og at man prøver å gi mer kjønnsneutrale leker. Samtidig så har vi et markeds... noen som skal selge her, som jobber litt imot oss, fordi at leker kjønnes veldig. Men allikevel så ser vi at kanskje iboende, altså i oss da, så ligger det noen forventninger til kjønn som former oss i vårt møte med barn og unge. Måten vi snakker til dem på, måten vi bruker stemmen vår på, hvor lange setninger vi bruker, og sånn, det er ganske mye forskning på her som viser at vi behandler gutter og jenter stadig ganske ulikt, og vi forventer ulike ting av dem. Noe som gjør noe for hvordan måter de kan få være på uten å møte sanksjoner fra voksne. Forskning viser også for eksempel at voksne gir mer positive tilbakemeldinger på barn som oppfører seg i tråd med kjønnsnormene, enn barn som bryter kjønnsnormene. Så hvis du er en gutt som velger å gå i kjole for eksempel, så vil han kanskje få mindre positive tilbakemeldinger enn en gutt som velger å gå i hettegenser. Så det er noen sånne, vi har stadig noen sånne, ja, mot for eksempel apropos dere med latter, så vil jo en gutt i kjole ofte vekke noen sånne litt lattermille, eller en mann i kjole, vil vekke noen sånne litt lattermille reaksjoner, eller litt sånne, uff, oi. Mens at en jente eller en dame i kjole vil jo vekke noen sånne, åh, så søt, åh, så fin, sant? Altså det bekrefter normen på en helt annen måte. Så det, og apropos den her kjolen da, så tenkte jeg at vi skulle prøve å se den her filmen her, for den synes jeg er. Thank you.
sånn. Noen ganger så sleit jeg med å komme videre fra filmen. Altså, den her filmen så god for at den vises, de her altså, reaksjonene, de tankene man går gjennom selv, eller de tankene han pappa han går gjennom, tankene som mammaen, altså det veldig sånn, ja. Altså, den fin å bruke da, til andre voksne som skal jobbe med barn og unge. Så den tips, vi kan legge et link til den i chatten også etterpå. Ja. Så var det der med å gi verktøy da, og normkritikk er et verktøy som kan brukes aktivt når man skal prøve å åpne opp normene for kjønn. Og normkritikk handler jo da om å stoppe opp ved både egne holdninger og forventninger, andre holdninger og forventninger til kjønn, og reflektere kritisk over dem. Hvorfor har vi en sånn sterk tanke om at for eksempel kjole skal være til jenter og ikke til gutter? Det er jo bare et klesplagg. Klesplagg skal man ha på seg for at det varmer kroppen. Klesplagg har en funksjon. Klesplagg skal være mjuk og deilig. Det skal være leken. Altså, hvordan treåring er det som ikke synes det er gøy å snurre rundt i en kjole og se at liksom, det bølger seg rundt seg? Altså, jeg har aldri møtt noen barn som ikke synes det er gøy, sant? Så at vi ilegg ting som kaffelatte og som klesplagg og som alt mulig annet, noen sånne verdier som ikke hører hjem der. Og så klar, er vi ikke heller ikke sant, kultur utvikler seg, og derfor er det ikke konsist, mens at kilt var übermandig, og det var ingen damer som skulle gå i kilt, det var det bare menn som skulle gjøre, til at nå er det, nei, det er bare damer som skal gå i skjørt, det er det ingen menn som skal gjøre, sant? Så det, kultur endrer seg også over tid, så det er jo et fint argument å bruke for å reflektere kritisk over de normene vi har akkurat nå, nettopp fordi at de kan endres bare vi setter pekefingeren på det og begynner å snakke om ting på en annen måte. For målet er på en måte å utfordre normene litt, for at vi ser at de er smale, og at de skaper noen begrensninger, både for kvinner og for menn, og at det er på en måte ikke fruktbart for noen. Da. En overordnet ambisjon med normkritisk pedagogikk er å skape varig bevissthet om samfunnsmessige maktrelasjoner, med tanke på hvem som har makt, og definere hva som er normalt, og derfor hva som er normen. Det betyr jo blant annet å stille spørsmål da, ved her generaliseringene og stereotypiene som kommer på bakgrunn av kjønn og andre kjennetegn. Og jeg tror nok vi alle hvis vi tenker etter fra egen oppvekst og frem til der vi er i dag, så har vi nok vært utsatt for noen sånne stereotypier selv. Om det var, hvis man kommer inn på et område som er mer dominert av det andre kjønn, for eksempel. Jeg har alltid hunget veldig mye i bilmiljøet. Det er vokst opp av en mann som var, eller en pappa som var bilgal og stadig selger bil i dag. Og jeg husker på at det var alltid en stereotypi om at jeg ikke kunne noen ting. Og derfor som at jeg alltid kunne mest. Så at jeg pugget alle bilmarker som jeg egentlig ikke hadde noe interesse for. Motorer, hestekrefter. Jeg har ingen, null interesse for det. Men jeg pugget det fordi at jeg kunne ha... Da visste jeg at det var lettere for meg å kunne være på den arenaen og kunne hevne meg overfor guttene som også var bilgal. Så det er noen sånne, jeg tror nok vi alle, hvis vi kjenner etter, så kan vi nok kjenne på noen sånne opplevelser i løpet av oppveksten, hvor vi kanskje har blitt enten diskriminert på grunn av kjønn, eller har blitt sanksjonert for at vi bryter noen normer for kjønn, eller at vi har kjent på at vi blir liksom straffet fordi at det finnes noen stereotypier om vårt kjønn. Så, nå skal vi ta en liten gruppediskusjon, hvor vi skal diskutere med andre grupper, hvordan kan man jobbe med barn og unge med normkritikk, måtte, for å åpne det her rommet, og minske det presset vi ser det er på barn og unge i dag, til å passe inn i de trange normene som samfunnet tilbyr for kjønn. Riv gjerne heter en sånn metodehåndbok som Skeiv Ungdom har laget. Og den handler om normkritikk. Den tar for seg alle normene, sant? Både hvitesnormen, seksualitetsnormen, normen for kjønn, funksjonsnormen, og så diskuterer den hvordan man kan snakke med ungdom om det, også andre da, men spesielt ungdom, og hvilke øvelser man kan gjøre. Så den er kjempefin,
og lese litt i. Den kan leses digitalt. Den ligger digitalt. Jeg la inn linken i chatten. Bruk den og se om den kan gi noe liksom, sparks til hvordan man kan jobbe med temaet på sin arbeidsplass. Maskuliniteten. Den giftige maskuliniteten, som jo et begrep som brukes toxic masculinity på engelsk. Og det her begrepet da, det viser til særlig problematiske og ødeleggende sider ved maskulinitet og mannskultur. Vi kommer til å fokusere i denne siste kvarteret på det her med seksisme og mannsfeminisme, men det viser jo nettopp også til denne, det som er toxic for menn selv, denne risikotakingen, rusproblematikken, sinne, aggresjons, altså den maskuliniteten som gjør at man begrenser, man tar bort noen sider ved menn, og så sier man at man heller skal være mer sånn da, sant? Altså man tar bort muligheten til å få lov til å være mer følsom og empatisk og snakke om følelsene sine, og så heller liksom, oppfordre dem til å være tøffere og mer liksom fysisk. Men vi skal da liksom prøve å diskutere denne, ta her fokus på det med seksisme og mannsjonisme, som jo er skadelig både for menn og kvinner, kan man si. Vi skal se denne filmen som nettopp beskriver det med maskulinitetsformene veldig godt, og som jo har vært en del av det vi ser nå, som jo er en motkraft mot en toxic masculinity, at man begynner å diskutere det, man snakker mer åpent om det, man begynner å sette fokus på hva det er som ikke er ok ved det. Og det er jo på en måte en del av det her MeToo som skjedde også, sant, i 2017 og så frem til nå, hvor man så at det ble satt fokus på, det var et opprør mot seksuell trakassering og seksisme inn i arbeidslivet. Og det var... Det er jo på en måte en av de praksisene man diskuterer. Men nå skal vi se den her. Bullying. The Me Too movement against sexual harassment. Toxic masculinity. Is this the best a man can get? Is it? We can't hide from it. Sexual harassment is taking over. It's been going on far too long. We can't laugh it off. Who's the daddy? What I actually think she's trying to say. Making the same old excuses. Boys will be boys. Boys will be boys. Boys will be boys. But something finally changed. Allegations regarding sexual assault and sexual harassment. Once, but she says she's a prostitute. And there will be no going back. Because we believe in the best in men. Men need to hold other men accountable. Smile, sweetie. Come on. To say the right thing. To act the right way. Bro, not cool. Not cool. Some already are. In ways big. Yo, men, we're acting like you. And small. I am strong. I am strong. But some is not enough. It's not how we treat each other, okay? Okay. Because the boys watching today will be the men of tomorrow. Man ser at det har skjedd en forandring der også, i kjønnsrollene, hva vi aksepterer i offentligheten av maskulinitet, og at denne giftige maskuliniteten har blitt mer begrenset. Det er mindre akseptert å være mannsjovinistisk og seksistisk. Det er mindre, liksom, det har kommet ganske mange kampanjer på det der med liksom, å være en god kompis og si fra. Så det har definitivt vært en forandring på det området. Men som regel med forandring så kommer det også noen backlash eller noen som reagerer på den forandringen. Og et eksempel på det har jo vært denne mannegruppa Ottar, for eksempel, bare for å vise. For det jeg vil vise nå er jo liksom denne manosfæren som man diskuterer, hvor man ser at det er noen rom
noen, altså, noen fellesskap hvor, hvor menn vi stadig diskuterer kvinner veldig hatefullt og har noen sånne måter å være på som er veldig sexistisk. Og mannegruppa Ottar, de har jo blitt nedlagt nå. De fikk jo ikke lov til å være med. Det var jo en Facebook-forening, en forening for menn over 18 år. Det ble stengt ned på Facebook for noen år siden. Vi startet egentlig som en humorgruppe med veldig få regler, så det var veldig mye mannsjournalistisk humor innpå her. Men den har også blitt anklaget en rekke ganger for å være både kjønnsdiskriminerende og for å ha veldig provokative brukerinnlegg, da, som gikk på kvinners bekostning. Og de har jo en grunntanke i så måte om at likestillingen har gått for langt, sant? Verden er feminisert, vi må ta vår maskulinitet tilbake. Et eksempel på at de også har, på hvordan de snakker, har vært måten Ingrid Jackson ble hetsa innpå mannegruppa Ottar. Og det er på en måte et eksempel på hvor giftig maskuliniteten noen gang kan bli i sånne lukka miljøer på nett. Det blir på en måte snakk om en digital gapestokk, hvor man ser at her har de hentet liksom et innlegg fra profilen til hun Ingrid, og så er det noe som hun skriver som de reagerer veldig på. Og så sier de tilbake at hun ser ut som en som har blitt voldtatt to ganger, gjerne på tur i utlandet. Så derfor så må hun oppføre seg deretter. Altså, veldig, veldig, veldig grove ting, og det handler veldig mye om voldtekt, og, eller at noen er fitte, eller at det brukes veldig sånne type ord som er veldig drøy, som blir veldig gjengs innenpå de her lukka miljøene. Og det ser man også i incel-miljøene på nett, at det blir en sånn, det er veldig grovhet i det man beskriver ofte, veldig sånn der, man beskriver veldig tydelig sånn som her, sant, at du gjerne har blitt voldtatt, eller du skal gjerne bli voldtatt, og sånn skal gjøres, og det er veldig sånn grafisk det man beskriver. Men vi diskuterte litt, jeg og Fredrik, det her med den manosfæren, at det er jo ikke bare på lukka miljøer på nett at den får lov til å eksistere, kanskje ikke så toksik eller så giftig som det her, men at det er en sånn guttastemning, som man kaller det, som kan gå igjen andre, i andre manosfære eller andre rom da, i samfunnet. Det er det ingen tvil om. Og jeg skal vise et par eksempel på det. Det her er fra en forskningsrapport fra Forsvaret, hvor de diskuterte det der med guttestemning, og der så man for eksempel de mannlige soldatene, de presenterer guttestemning som noe overveiende positivt, og er opptatt av at det er en stemning som gjør at gutter kan snakke med hverandre om vanskelige ting, være intime om egen seksualitet, mens jentene beskriver en helt annen stemning. De beskriver at det starter gjerne med høy bakgrunnsmusikk som gutter digger, og så bygger seg opp med seksualiserte sanger, og til slutt så tar det helt av. Jentene oppfatter stemningen til tider som svært ekskluderinger, en stemning hvor gutter skal være gutter. En av jentene forteller at en kveld var ferdig med å bygge seg opp til guttestemning, var det jubel fra de tre guttene hun bodde sammen da hun sa at hun skulle på vakt, så at hun opplevde at de var glad for å bli kvitt dem. Og det her er jo ikke eneste eksempelet som kommer fra Forsvaret for eksempel, og det er jo en institusjon, ikke bare i Norge, men i veldig mange andre land, hvor det må si seksualiterte ting, eller sant, er du like pyse som er kvinnfolk, eller i USA, hvor du for de lenge opptatt geværene sine som kvinnefolk, sant? Du må pusse som meg, sant? Og så videre. Det man også opplever fra Forsvaret, for eksempel, er at den kulturen, den guttastemningen, den blir på en måte, den har ofte, det har også vært diskutert, sant, at den kommer fra, jeg har opplevd kvinner, altså, det har vært kvinner som har fortalt at befalet også har vært liksom på dere, og nå får dere perm, sørg for å få pult, komme tilbake i god stemning, hvis ikke så blir det bra neste runde. Så, altså, at det er en sånn, det er noe i den her, som gjør at man underbygger den guttestemningen. Også, og derfor så har man jo for eksempel hatt egne kampanjer mot seksuell trakassering i Forsvaret. Det var en kjempestor kampanje for noen år siden. Og det er nok også i rykning der også, men denne forskningen er jo fra 2020. Et annet eksempel er jo fiskerinæringen, hvor Susanne Mortensen, som jo er fisker, sto frem
Det är en sak som kanske många av dere har fått med dere, som stod fram för inte så länge sedan, en månad kanske, och diskuterat hur sexistisk det är i fiskenyrkanering, hva hun møter av både stereotypier, nedlatende holdninger og sexistiske kommentarer fordi at hun er kvinnelig fisker. Sant? Hvor hun skriver at jeg er flau over dere som har kalt meg svak, hore, fettkjæring, hysterisk og som har fått meg til å tro at jeg ikke kan. Dere som har fortalt meg at dere gjerne ligger med meg, men at kona ikke må få vite noe, skriver Mortensen. Så det, og det er jo ikke den eneste fortellingen vi har fra mannsdominerte miljøer, hvor kvinner kommer inn og opplever på en måte en diskriminering som ikke som på bakgrunn av kjønn, da, og som gjerne også har en sexistisk undertone. Et annet eksempel jeg tenkte kunne være veldig relevant for oss trøndere, da, det er jo... ungdomskulturen som er populær i Trøndelag, er liksom rånerkulturen. Det her er en sang, en veldig populær tekstsang fra Fremmed Rase. Jeg sjekket på Spotify i dag hvor mange hits den har. Den har over 2 millioner hits. Til sammenligning så har Åge Aleksandersen sin Mykje lys og mykje varme, den har litt over 4 millioner hits. Sånn at det er en ganske stor sang. Og det som er litt fælt er at den här sangen blev spelt i rånerbilen då jag var 16 och min lillesyster som är 19 hon kan också sangen för att hon kan också fortälla att den blir spelt i rånerbilen stadig. Och när du ser vad det är som skrivs här så är det inmari drøyt så drøyt att man nästan inte kan säga det högt. Och så går det väldigt på alder. Det är väldigt sån där rips og det er jo på en måte stereotypien om rånere, sant? At de kjører på dem som er yngre enn seg, dem som ikke enda har førekort. Og det er på en måte enda et eksempel på denne populære kulturen, hvor sexisme blir praktisert, en mannsjåvisme blir praktisert, men det legges på en måte noen lag med litt sarkasme, litt ironi, litt humor, og så skal det plutselig være greit. Men som det oppgjøret med en del av russetekstene visst for noen år siden, så er det jo ikke greit. Og det gir... Det har allikevel noen følger det. For eksempel så ser man at... fordi at et kvinnesyn og et kvinnehat, det er på en måte... Det er en litt normalisert kultur, det er noe som jeg også opplever som en litt normalisert kultur. Jeg har også vokst opp i det her samfunnet. Så ser man at i for eksempel USA så statistikkfører man ikke terroristhandlinger basert på kvinnehat eller misogyni på samme måte som man statistikkfører terrorhandlinger med som har annen bakgrunn på en måte som går på etnisitet eller islam, eller, altså det blir statistikkført, men det som går på kvinnehat og misogyni, det blir ikke statistikkført. Så da, det er kanskje en eksempel på hvordan det blir normalisert på en måte. Før i går så vil jeg vise deg en siste ting, og det er altså bare et eksempel fra incel også, hvor man ser at det samme går igjen som jeg sa i sted, at det er ganske drøyt det man sier, sant? Her er det at man sier at man synes at man har verden er for feminisert, man vil ta bort abortrettighetene, man vil ha litt Handmaid's Tale type patriarki, jeg vil ha de her dumme upper middle class hvite suburbanite cunts, altså fitta det, de som liksom roper ut om undertrykking, jeg vil liksom ha dem til å se det inn i øynene, det her patriarkatet som jeg vil skape da. Så det er ganske sånne drøye ting, og veldig, et sånt kvinnehat som blir normalisert innpå med skiene.